Overtime, you know, say. Respect, yeah. Right about, say, you feel this one, yeah. Mr. DJ, you know. Respect to the max, you know. Signing out. Free me! Seks høyre over lite krønn, i seks venstre over lite løft, OK 50, og kort seks venstre, i fem høyre, i break midt på krønn til kort toere pluss. I fem venstre halvlang, hold inn over stort krønn, i flat kort fem høyre, 70. Turn krønn i maybe fem venstre til seks høyre over løft halvlang. I litt late fem venstre, 30, og kort fem høyre minus over løft. Kort fem høyre minus over løft, kommer nå i seks venstre til litt late fem høyre over hopp, 30. Krøn I kort 4 venstre minus, åpner 30 og nyper ekstra kort 5 minus over hopp. Gjentar åpner 30 og nyper ekstra kort 5 minus over hopp. Til 5 høyre over løft, 40. Ekstra kort 5 venstre over løft, til kort 5 høyre minus, 20. Og 6 venstre hold inn I turn, krøn I 4 høyre over krøn, 80. Flat 5 venstre minus, 50.